Jeg har ikke lov til å svare. Ok. Hallo, de som ser på, og velkommen til en stream. Du kobler i mikken. Ja. Fordi det var veldig masse sånn her. Hallo, sammen. Velkommen til en stream. Og jeg må bare flytte mikken litt, så jeg får litt lengre kabel. Sånn. Der skal det være bedre. Faken. Shit, det her skal være utfordret. Sånn. Jørne, de kan ha glemt å lage det. Man kan se de videoene han har likt. Ja, for da har vi gjort sånn at vi kan se hva du har lagt hvem som skal gjøre det. Det kan alle på oss også. Har du gjort sånn at de kan se hva vi... Kan vi subscribe på? Det har vært sånn for at ikke egentlig noen har gittet forandret på det. Jeg kan gjøre abonnenter våre skjult etterpå. For da blir den 300-400 mer enn mindre. Skal vi se. Jeg må bare sjekke noe, folkens. Nei, svarten. Bare still spørsmål i chatten, jeg blir å svare på det. Jeg skal slette den. Er det noe å se på? Ja. Jeg bare... Hva, du skrev heisan? Ja. Ok, sikker på at ikke du har lyst til å stream. Jo, men jeg kjenner ikke ut hvordan jeg skal gjøre det. Ok, har ikke du to PC? Jo. Ja, gidder å ta kommentarene på den ene, og så spille, og så kan vi gå inn i et game på de andre. Den der skal vi bare ta bort. Gjerne meldinger der, liksom. Ok, folkens, håper dere har en god eller en fin søndag. Da må jeg bare åpne en boks her med noe. Sånn, så tror jeg vi tar Modern Shivrek. Vi tar en... vi skal ta en ener map greier. Hva faen er det der trangere nå? Da tar vi sånn. Blå. Ok, fort. Ok, sånn. Greit å spåne det vel litt grann nå, mens jeg ikke gjør en drit her. Sjekk den hacken da. Hashtag rec. Nei. Dust.
Ja, ja. Okej, okej. Just med det här. Nu dör det. Hashtag spånkeläng. Det är där hackt. Jag ska inte klara att ta mig så fort. Jag hör bara för att de hackar. Sån. Ja. Det kommer någon inom streamen tror jag. Dock må like streamen, det er viktig. Vi kan kjøre en liten shoutout-runde. For de som vil, så lager vi en video på det etterpå. Så de som har lyst, må bare... Ja. Bare skriv... hashtag Lofotgutta. Ja, skriv hashtag Lofotgutta, eller bare Lofotgutta. Så... Det første som gjør det for shoutout. Da lager jeg en video på det etterpå. Sånn, da venter vi. Nei, på 80 subs, da blir det forresten en giveaway. Nå, Ludvig, her er streamen du har ventet på. Ok, så ingen vil ha shoutout ennå, ok. Skriv i kommentarfeltet, skal du få shoutout hos meg. Sånn. Ja. Jeg tror det blir å gå på et eget map nå, og så bare flyge rundt med lightere, faktisk. Kun for å egentlig ha noe å gjøre. Skal vi se her, må vi bruke lufta på den andre her skjermen. Sånn, så får vi sjekke kommentarene der. Direkte akkurat nå, det er bra. Forresten, sorry for at jeg ikke gjør noe akkurat nå. Men jeg ordner noe. Sånn. Skal vi se, create new world, creative, ja. Sånn. Ok, så bare si fra hvis noen har lyst på en shoutout. Så får de shoutout. Skal vi se her er... Hallo! Sånn. Ok, men folkens, jeg tror jeg avslutter å streame nå. Dette var jo som sagt bare en test, så... Neste stream, da regner jeg med at vi streamer i 4 timer, og uten stopp. Ha det bra!